Eller? Ja. Ja. Jag antar det. Fast. Det går väldigt fort. Ja, vi byter det sakta. Det går så här. Det er litt sånn med storbanen, de vet aldri hvor mange ganger skal vi spille den solo-delen. Nei, det vet vi ikke. Men for fingeren, da skal vi gå videre, og det er om å gjøre at seten blir ikke. Ok, vi prøver. Thank you.
Jeg håper dere husker å slå av høreapparatet og sånt. Ja. Vi skal fortsette med litt tegneseriemusikk, vel? Det er...